Takk for det, president. Noen få kommentarer til utsagn i debatten. Arbeiderpartiet og Senterpartiet fremhever at de brukte 1 milliard på landbruk i sine tre siste regjeringsår. Det er mye penger. Og hva fikk vi igjen for så mye penger? Jo, nesten 40 000 bruk ble lagt ned. Omdisponeringen av dyrka mark var historisk høy. Matproduksjonen gikk ned, importen økte, og det var dårlig rekruttering til næringen. President, og jeg husker også veldig godt protestene og demonstrasjonene under den rød-grønne regjeringen, selv om det var Senterpartiet som styrte Landbruksdepartementet. Og utsagnet fra forrige regjeringsperiode var at Arbeiderpartiet ikke var den letteste forhandlingspartneren når det gjaldt penger til landbruket. President, Arbeiderpartiet snakker jo varmt om differensiering og struktur, og vil faktisk reversere endringer som denne regjeringen har fått til. Og i denne sammenhengen så kan det være verdt å minne om at det faktisk var Arbeiderpartiet som satte fart på strukturrasjonaliseringer under Brundtlandsregjeringen på 90-tallet, fordi de helt klart så at det var nødvendig. Dette er ganske utførlig beskrevet i Per Harald Grues memoarer i bind nummer 2 som er her på nattbordet. Arbeiderpartiets politikk var den gang ganske lik den som føres av Høyre og FRP-regjeringen i dag. Partiene hadde faktisk mange felles forslag i den perioden. President, Arbeiderpartiet har faktisk hatt i sitt program at de vil styrke bøndernes rolle som selvstendig næringsdrivende. De vil redusere detaljstyringer og ha økt bruk av markedssignaler. Og så står det at hvilke inntekter den enkelte jordbruk oppnår er et resultat av en rekke forhold som utøverne bestemmer over, står det. Og da gjenstår det å se om Arbeiderpartiet virkelig har gjennomgått en så stor endring som det høres ut som her i dag. President, takk for en lang og god debatt. Vi gleder dere over at regjeringen har fått flertall for store deler av innstillingen, som vi håper og tror vil videreføre og forsterke den positive utviklingen som vi ser i landbruket i dag. Takk.